Yes, sir. Hallo, bro, igjen. Velkommen tilbake til ny vlog. Vi hadde parken og Swerve. Inspo by Versace plug, liksom. Oh my god. Dere vet hvordan vi startet dagen, og det er jo med Oboi. Det som er så sjukt er at det er så bra vær i året. Det er sol. I går kjører jeg med baris. Jeg skjønner nesten ikke hva som skjer med været, altså. Hva er planen i dag, bro? Planen for i dag er at vi skal feire inn til parken, og det er varmt. Parken er helt syk. Bare et av noen syke triks og få på en helt syk edit. Så jeg tenker vi må egentlig bare komme oss out there. Så jeg tenker bare fair litt. Word. Ikke noe sånn der japling. Vi kommer oss ut. Japling. Japling, bro. Det begynner liksom å nærme seg slutten av sesongen, da. Ja. Så vi må bare njuta. Må bare njuta. Njuta. Alle som kjøper vloggen her, det er bare njuta. Det er ikke verre. Ikke verre. Har vi... Vi har flippet alt. Flipp. Altså, det er så varmt. Vi liksom, vi kjører t-shirt. Skjer med det. Og det er fortsatt varmt. På slutten av videoen her, så skal jeg ha en giveaway. Så bare følg med. Hoodie. Woohoo! Sir. Thank you. Got you. Vær så god, Seb. And the last one. It's my favorite ski. For sure. Dere vet hvor det skjer. Skjervesvingen. Svingen er så bra, ass. Men, pass på, du kan få bot. Let's go. Ok, det blir pizza sandwich. Shred. Sauce. Let's go. Bra dag. Ja, faen, her er faen meg. Sandwich in the making. Yeah. The most swag. Gangster outfit. Største Jenny Brekke. Bortsett fra Seb, da. Benjamin får deg. Yes, sir. Eder? Ja. Hallo. Vloggen. Vlog life. Let's go. We out here. Nå skal vi ikke bare kjøre garden, nå skal vi faktisk hoppe på. Word. Det blir nice. Svartan er jo helt sjukt perf nå. Altså, det blir ikke bedre enn her da. Fy flate. Det er det beste som skjer i året. Hva vil du si da? Subscribe. Let's go. Let's go. Yeah, subscribe. Let's go. Petty shades. Jeg har musikk på øret også. Du har det, ja? Jeg har det, ja. Åh, så fucker den seg opp da. To sek. I'm gonna give it to you. Mamma, kom igjen. Åh. Altså, Spotify, når du deler Spotify med familien og shredder samtidig, det er en dårlig kombo. Faen, det har vært Carly i stand. Det går bra. Ja. Boys? Ja, blir til da. Vi kaster i fjor, ta en skål for oss. Jeg vet glass eller to, fra et vindistrykt. Det ser langt, langt bort.
snart er stengt, så da må vi gi oss. Alright. Yeah. What a day. For en dag. Hva har han da? Vi har kjøpt oss mat på Broken. Take away. Opp en opp, opp en opp, opp en opp. Ja, takk. Vi trengte den gjerne oss. After shred. Ikke dum. En double cheese. Klarer på lag. Det er veldig mye som klaffer. Ok, Daniel, først se noen triks da. Oh, close. It gets so far. Oh! Det er nærme. The hype is back. The hype is back. Oh! Kongen! Fortell om syken. Greit. Ta det blinde! Oh! Ok, som jeg sa i starten av videoen, skal ha en giveaway. Så nå har du muligheten til å vinne Matt Merch. Jeg skjønner at jeg gir ut en i hver sin farge. Så alt du trenger å gjøre er å kommentere på videoen her. Kommentere størrelsen din, og hvilken farge du girer på. Og kanskje noe ekstra flavor, en emoji eller noe sånt. Så er du med i trekninga. Og trekninga blir neste fredag, da det er noen som vinner seg en Clashing Genser. Så gå og kommenter. Så det var alt i videoen her. Takk for at dere har sett på. Kommenter om dere vil være med å vinne merch. Så snakkes vi neste. Peace.